Hei alle sammen. Har du noen gang lurt på hvor ofte barnevernstjenesten på Fauske får medhold i fylkesnemnda? Hva du tror tallet er? 40%? 50%? 60%? Faktisk er det 100%. Av 17 saker som var innom fylkesnemnda i perioden 2021-2022, så fikk barnevernet 100% medhold. Nå kan jeg faktisk dokumentere at det her er basert på synsing, mening, tolking og udokumenterbare påstander, hvilket egentlig er definisjon på å lyge. Og dette her er egentlig også samme mal som de bruker når de skal anmelde meg. Samme greia, synsing, mening, tolking og udokumenterbare påstander, hvilket også er definisjon på å lyge. Og det er ikke bare barnevernstjenesten på Fauske som de på med dette her. Nå kan jeg dokumentere at en etat som jobber for barnevernstjenesten på Fauske faktisk har løg i retten under ed. Og jeg kan sitere dama. Jeg har aldri gjort noe feil noen gang i mitt liv. Og dette her skal vi ta tak i. Og det var ikke meningen at det skulle gå sånn. Hva du har gjort før er irrelevant. Her har du gjort veldig mye galt. Og du har faktisk brutt loven. Og dette her er faktisk slik de faktisk holder på. For det skjer så mange ganger at, vet du hva, det er ikke gjort noe feil. De gjør det med vilje. Takk for meg.